vi nå. Ja, bra, da går det navnet med Alliansen her, sant? Ja, men det føles ikke helt bra. ok. Jo, jo, men det brudde kjøriken. Brudde kjøriken, så det greit, greit sånn sett. Ok, hvordan vær og vind? Ja, det blåser bra den siste to kilometer mot mål, blåser det i siden. Så det har jeg sprekket opp allerede en del ganger, og så...